Men bara för att specificera att sen de heter The Nordic Women's Wrestling Alliance så är det inte begränsat till det nordiska land. Sam är ju då från Storbritannien och det har också varit belgiske och tyske utfordrare till det bältet. Så det har ett lite större omfang än Norden. Det har mer med vill du höra hemma och göra detta här. Ja. Publikum är klar. Och Mina ser också ut som hon är full for fight. Sammi Baynz, en stor dame och också en erfaren wrestler. Ja, fun fact, hon slog ju igenom allerede som väldigt ung och hennes tagpartner på den tiden var ingen mindre än som då Page i WWE. Så passar. En duo kallt The Norfolk Dolls. Den var ikke mer enn 16-17 år gammel da, tenker jeg. Stemmer. Mina har dette fra starten av. Det var skjert av Sammi. Mina går over i en ny lock på Sammi. Och Sammi går mot repet för att få paus. Nå men Mina slipper. Mina spelar med rena kort. Den får också med sig publikum här. Tvinger Sammi ner knær. Knær. Väldigt teknisk inledning här. Av en förväntan. Gjør ikke noe det. Det bare flott det å bryte ned motstånderen din, og gjør ikke noe om du bruker litt tid på det for meg heller, for jeg synes dette god underholdning. Ja. Jeg har tatt Mina spiller med rennkorten akkurat, den var kanskje litt over streken. Ja, for det gråsoneren. Sigurd har satset mye penger på å få Sammi over hit til Norge, men belønningen og hans prosentandel av en seier jo best å høre. Men akkurat nå så ser det ut som at beltet forblir der du hjemme i Norge og Fredrikstad. Men det kan snu, som det akkurat kanskje gjorde. Ja, nei, men kampen har vært i Minas favør nesten siden starten. Ja. Her blir den slengt etter håret, altså. Ja, det jo ulempen med å ha langt hår, det at du kan jo bruke til å slenge med. Strengt tatt ikke lov. Nei. Noe som, det er jo ikke det. Som også blir poengtert av dommer her. Den som er aller lengst på matchen her, det må jo være agenten på Sammi. Ja, Sigurd har jo relativt langt hår, får man si. Så her, Miss Mina er på vei ut av ringen. Lander nesten på beinet. Og hva skjer her? Oi, dette her drøyt. Det veldig drøyt, Sigurd. Du har ingenting der å gjøre. Du skal holde det unna og sånt, og styre med kontrakter og oppholdslatelse, venter jeg si. Husk slagordet ditt, dere wrestler, jeg gjør resten. Ja, nå wrestler du jo. Ja. Jeg synes jeg da kanskje deltok litt mer i matchen enn til at... Mina har fortsatt støtte blant publikum, men det Sammi Baynz som har Mina på matta. Det går til to. Oi. Det var til to det også. Ja, det til Sigurd Seim på forskudd. Ja, men det også Sammi Baynz som har overtaket akkurat nå. Oi. Mina kveles over røpet. Og Sammi stikker av og lurer dommer Jonas bort, mens Mina kveles nå av agent Sigurd. Den så du? Ja. Og det gikk bare til to. Nå spærer jo å la advarslene sitte løst, men han lot den gå, altså. Det er jo for at kampen, i hvert fall, kampen er i gang. Jeg har ikke lyst å avbryte bare for å gi idiot Sigurd en advarsel. Han tar ikke det særlig kveld.
knyttner I magen där alltså. En väldigt solid slag här från Baynz. Oh, där spiste du sant en padding. Och en rask slag här från Mina för hon tänker på nästa steg. Åh, höjt knä. Ned I mattan med Sammi. Facebuster där. Nu har Jonas fått nok av Sigi och Mina har har Sammi ett submission grepp så som en slags dragon sleeper om det var. Jonas frågar om hon är säkert. Så inte så nytt. Nok ett hardt knä rätt I planeten till Sammi. Är det här? Nej, det var heller inte nok. Ja, kom igen då publiken. Lite mer energi nu. Det så Sammi sitt snitt till och sticka av akkurat till det Mina fick upp temperaturen bakom publiken. Gå för hippe pinfoss här, men Mina är ju allt för nära med Perron. Sigge på utsiden som hype ser etter muligheter. Og Sammi slutt med en gang mot OEP. Nei, ikke dette her igjen. Men det bare et triks, Jonas. Prøver å lure unna med sin... Jonas forsøker å være pliktoppfyllende og fortelle og gi varsler og instrukser. Men når du har en sånn avledningsmanøver som agent Sigge på utsiden, så... Kan dette gå feil? Oi, oi, oi! En takedown der, får å snu den rundt der, en submission med en halv posten kanskje? Nei! Ja, det over, det her kan skje... Dette vondt, dette strammer bra, dette bra, Mina. Bøyer beinet opp, og det ligger et enormt press på nedre del av ryggen. Men nå for nærme Taiwan. Nå må det brytes. Det må det. Ja, endelig på tide med en avvarsel her også. Oi! Det har vist en ny trend I dag. Jonas sier kun avvarsel par. En vipp inn I repet, og en støvel I magen. Close line! Mina har tempo oppe. Klein close line. Mina jobber bra her altså. Men her dukkes det for tredje. Ja, nei da. Men Melbo sender I bakken. Mina går for pin. 1, 2 og... Nei, det var bare 2 der også. Kom igjen da, Mina. Det må være lov å heie på Mina nå. Ja, selvfølgelig. Vi kan jo ikke være en patriotiske. Og da heier vi selvfølgelig på Mellan. 2 och nej. Fortsatt alltså så är det liv I Sammi, men hon är uppriktigt sliten. Jag vill tycker den täller på engelsk när vi har det internationella bröstram på besök. Det kan man. Där tillbaka I ringen, Mina är på som en katt. Jag ska ju sparka folk som är nere, men I krig så är det wrestling. Det är allt gott. Mina slår ut luften av Sammi. Men det ser ut som hon har... God luftkapasitet. Jeg tar av mye og tar begge to. Oh.
En real avslutning på Mina där. 1 2 Ja, nej. Var det 2? Den kom nok ganske overraskende og ganske hard den der kne I magen på Mina der, altså. Den gir seg ikke. Og godt det. Vi close line. Og Sammi går bak igjen. Mina gir alt nå, altså. Det her opp på repene. Får litt fordel av høyden. Dette har vi sett før. Flying dropkick. Og... Der da. Det må da være slutt. To og... Nei, hun kom seg unna. Hva skal Mina gjøre for å få det her til? Mina begynner å bli fortvilet nå. Hører på skrikene nå. Men det mer igjen. Prøv å se på en til da. Ja, prøv en gang til. Ta den til da. Det var ikke det. Da skjønner han ikke helt hva som skjedde der. Men det gikk I hvert fall I favor av Sammi. En powerbomb. Hva? Oi, og det lurt. En powerbomb, og Mina I bakken. En powerbomb variant fra en farlig scary position der, og det skulle til Sammi Baynz har tatt Miss Minas belte. Siggy har gjort det som var målet, nemlig å frarøve Mina det... Nei, og nei, og nei, og nei. Og last. Nei, her I Vestland. Dette var da en dårlig måte å miste titlen på Mina. Publikum jo helt oppgitt her. Han ikke helt fattet å tro det som vi ser. Nei. Triste nyheter. Altså, Sammi Baynz den nye mesteren I... som resultat av denne kampen. Uff. Miss Mina, tusen hjertelig takk for kampen. Du gjorde en god innsats. Nå det bare å følge med og prøve å få den titlen tilbake igjen så fort.